Dawa på norsk. Hei og assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Og velkommen mine brødre og søstre. Dawa på norsk er en kanal som vi har startet, og målet vårt bak det er å spre budskapet til Allah azawajal til flest mulig hjerter der ute. Så hjelp oss på denne reisen med å spre budskapet med å abonnere, like, dele kanalen vår videre. Alhamdulillahi rabbil alamin. Måtte Allah tilgi oss og gjøre oss blant en av dem som kan være i Jannah sammen med profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam og følgesvennene hans. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. I Allahs navn den mest barmhjertige, den evige nåderike. Rabbi sharli sadri, wa yassir li amri, wa ahlul uqdatal min lisani, yafqahu qawli, som betyr, ja Allah, utvid meg bristet mitt, og lett min oppgave for meg, og fjern hindringen fra min tale, så de kan forstå hva jeg sier. Dua, bønn til Allah, verktøy om å spørre Allah om hva du vil. Prøver, trengsler og utfordringer er en del av hver persons liv. For å motvirke det har imidlertid Allah gitt oss et veldig kraftig verktøy, og det er dua-verktøyet. Eller be Allah om hjelp og hans nåde når vi trenger det. Og vi trenger det hele tiden. For å forstå prøvelser og trengsler som vi står overfor i hverdagen vår, trenger vi imidlertid å forstå emnet synder, og hvordan sinnene våre kan være relatert til prøvelsene våre. Jo bedre vi forstår den grusomme naturen til våre synder, og hastigheten som vi akkumulerer dem, sammen med deres uønskede innvirkning på vår daglige liv og det hinsidige, jo mer kan det drive oss bort fra å begå synder generelt, og desto mer vil det drive oss til å søke tilgivelse for våre synder, gjennom å lage den rette dua for oss og for andre. Ibn Qayyim ga en av de store beskrivelsene av synder og sinnes innvirkning i dette livet og etterpå. Her er en veldig kort oppsummering av hva han samlet og hvordan sinnene våre påvirker livene våre. Sinnene fratar en persons tilførsel av risk i dette livet. I Musnad Ahmad fortelles det at Dauban sa, sallallahu alaihi wasallam sa, en mann er fratatt forsyning på grunn av sinnene som han begår. Fortalt av Ibn Majah, nummer 4022, klassifisert som Hassan av Al-Albani i Sahih Ibn Majah. En syndig person opplever en følelse av fremmedgjøring, likegyldighet med sin Herre, og mellom ham og andre mennesker. Og noen mener at vi kan se virkningen av ulydighet mot Allah i noen av aspekter av vårt daglige liv. En person som begår synder, ser at ting blir vanskelig for ham. Uansett hva han henvender seg til, finner han veien blokkert, eller han synes det er vanskelig. På samme måte, for den som frykter Allah, blir ting gjort enkelt for ham. Abdullah ibn Abbas sa, gode gjerninger får ansiktet til å lyse. Gi lys til hjertet og før til rikelig forsyning. Fysisk styrke og kjærlighet i folks hjerter. Dårlige gjerninger gjør ansiktet mørkt. Gir hjertet mørke og fører til fysisk svakhet. Mangel på forsyning og hat i folks hjerter. Synd avler synd. Til den dominerer en person og han kan ikke flykte fra den. Synd svekker en persons viljestyrke. Det styrker gradvis hans vilje til å begå synd, og svekker hans vilje til å omvende seg til det ikke er noe vilje i hans hjerte til å omvende seg i det hele tatt. Så han søker tilgivelse og uttrykker omvendelse, men det er bare ord på leppene, som omvendelse fra løgnere. Hvis hjertet fremdeles er fast bestemt på å begå synd, og vedvarer i den. Dette er en av de alvorligste sykdommene som sannsynligvis vil føre til undergang. Han blir desensibilisert og finner ikke lenger synder avskjeldig, så det blir hans vane, og han blir ikke plaget hvis folk ser ham begå synden eller snakke om ham. Så vi kan lett se at ved å engasjere oss i synder, gjør vi ikke bare utsikten til vårt etterliv integrert del av islamsk tro dystere, men synder kan i stor grad og aktivt bidra til vanskene i hverdagene våre. Allah sier i Koranen, «Ma asbaka min hasnatin, fa min lallahi wa ma asbaka, min shayyatin fa min nafsik wa arsalnaka linnasi rasula, wa kafa bilhay shahida.» Det som kommer til deg av det gode er fra Allah, men det som kommer til deg av det onde er fra deg selv, og vi har sendt deg og Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, til folket som budbringer, og tilstrekkelig er Allah som vitne.
Sura al-Nisa kapittel 4 vers 79. Enten vi møter utfordringer med å tjene til livets opphold, i familiens saker eller andre livssaker, hindrer syndens byrde oss i å søke de endelige velsignelsene fra Allah, og ha potensialet til å leve et godt liv i denne verden og det hinsidige. Når det gjelder å si dua, og det enorme potensialet det har for å hjelpe oss med å be om tilgivelse og andre ting, gir følgende en kort beskrivelse. Følgende er noen av profetene sallallahu alaihi wasallams ord om å gjøre dua til Allah. Profeten sallallahu alaihi wasallam sa, «Duaen til noen av dere vil bli besvart så lenge han ikke prøver å fremskynde den, og ikke sier, jeg har sagt en dua, men jeg har ikke fått noe svar.» Fortalt av Al-Bukhari nummer 5865 og Muslim nummer 2735 fra Hadid av Abu Huraira. I Hadid som ble fortalt av Al-Trimedi fra Abu Huraira, som sa, Allahs sendebud sallallahu alaihi wasallam sa, det er ingen som ber til Allah og gjør dua til ham og får ikke svar. Enten blir det skyndet for ham i denne verden, eller så vil det bli lagret for ham i det hinsidige, så lenge han ikke ber om noe syndig, eller for å kutte slektskapsbånd, eller søker en rask respons. De sa, å Allahs sendebud, hva betyr det å søke et raskt svar? Han sa, jeg sa jeg ba til min Herre, og han svarte meg ikke. Al-Trimedi nummer 3859, klassifisert som Sahih av Al-Albani i Sahih Al-Trimedi, nummer 852. Noen mennesker følger praksis som ikke er sanksjonert av Koran eller Hadid. For eksempel å gjenta noen av Allahs navn noen ganger. Flere forskere har sagt at ordene nevnt i spørsmålet er setninger som er fortalt i Koran og Sunna. Men å si at de må gjenta så mange flere ganger er en ny skapt sak som ikke bør følges. Snarere bør vi nevne dem under vår dua og ta for Allah med alle hans vakre navn. Uten å utpeke noen navn eller si at de skulle resiteres et visst antall ganger, eller til bestemte tider, og utgjøre det selv. Vi bør holde oss til det som ble fortalt i aksje om bestemte tider, steder eller situasjoner knyttet til en bestemt dua. Hvis ingen slike detaljer ble fortalt i handel, skulle vi ikke gjøre dem opp selv fordi det er i innpass i profetens rettigheter. I hadith står det, en av dere kan bli svart så lenge han ikke forhastet og sier, jeg sa dua, men jeg fikk ingen respons, fortalt av Al-Bukhari. Nummer 6340, Muslim nummer 2735. I Sahih Muslim, nummer 2736, står det, en manns dua kan bli besvart så lenge det ikke innebærer synd, eller å koble slektskapsbånd, eller hastverk. Det ble sagt, og Allahs sendebud. Hva betyr hastverk? Han sa, når han sier, jeg har sagt dua, og jeg har sagt dua, men jeg så ikke noe svar, så blir han motløs og slutter å si dua. Dua skal ikke innebære synd eller avbrytelse av slektskapsbåndene, som det fremgår av hadith sitert over. En manns dua kan bli besvart så lenge han ikke involverer synd eller bryter slektskapsbånd. Ifølge hadith til Abu Huraira, gjør dua til Allah når du er sikker på et svar, fortalt av Al-Trimedi klassifisert som Hassan av Al-Albani i Sahih Al-Jami, nummer 245. Profeten sallallahu alaihi wasallam sa, «Vit at Allah ikke svarer dua fra et distrahert hjerte», fortalt av Al-Trimedi nummer 3479, klassifisert som Hassan av Al-Albani i Sahih Al-Jami, nummer 245. Så mine brødre og søstre, dua er nøkkelen til alt i livet, nøkkelen til alle menneskelige behov, det være seg i denne verden eller heretter. Men når vi er mennesker som vi er vi alltid i en hastverk hver gang vi gjør dua til Allah subhanahu wa ta'ala, og forventer et øyeblikkelig svar. Det viktigste å merke seg er at når dua først er gjort av rent hjerte, med gode intensjoner, kan du være garantert at Allah vil svare på det. Det er ikke sikkert at du ser et øyeblikkelig resultat eller får det du ba om, men du vil sikkert bli svart. Som menneske vet du kanskje ikke om det du ber om fra Allah subhanahu wa ta'ala er det beste for deg når du trenger det eller ikke. Allah vet derfor det beste for deg i alle tider, og kan bestemme seg for å gi deg noe annet i stedet for det du ba om. Måtte han svare og gjøre duaene våre gunstige for oss, vår familie, vår din og hele muslimske umma, både i denne verden og heretter. Amin.
Og til slutt ønsker jeg å si noen dua for oss. Ja Allah, vær så snill og tilgi alle muslimene i umma. Gjør prøvelsene lett på dem, og la oss alle møtes i Jannah. Amin. Ja Allah, jeg ber om tilgivelse fra deg for urettferdigheten jeg begikk mot dine tjenere. Hvem som helst av dine tjenere som jeg har skadet, fysisk eller i deres verdighet eller i deres eiendom. Gi dem av din dusør som ikke mangler noe. Og jeg ber deg om å ære meg med din nåde som omfatter alle ting. Jeg har stort behov for din barmhjertighet og tilgivelse. Amin. Ja Allah, tilgi våre levende og våre døde, de som er med oss og de som er fraværende, våre unge og gamle, våre menn og våre kvinner. Ja Allah, hvem du holder i livet fra oss, hold ham i livet i islam. Og den du tar bort fra oss, ta ham som en troende, en muslim. Amin. Med dette så takker jeg for meg inntil videre. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. All lovsanger og takk til Allah, universets herre. Amin.